virker til å være et fantastisk bra opplegg. Det ser veldig bra ut. Vi er veldig fornøyde å kunne sponse et sånt bra bidrag fra Tom til sitt hjemsted. Det er et veldig bra tiltak. Motiverte, flinke unger. Ja, det er fint. Veldig bra. Nå har vi fått værgudene på vår sida. Endelig sola fremme, så blir det enda mer glede ut på banen. Ja, men det er bra.